Hva vil du si det beste med å jobbe her på radiologisk avdeling? Veldig fint miljø. Ypperlig sted å begynne som fersklis. Og jeg synes Haugesund veldig fin by å bo I. Men du har jo vært der litt lenger enn meg. Hvordan vil du beskrive en vanlig dag på radiologisk? Nei, det jo litt sånn som dette her. Det tid for lengst massage.